Jeg vet ikke, dere. Hun har vært der inne veldig lenge. Tror dere at det ble for vanskelig for henne denne gangen å slippe ut av skrekkens kiste? Hva om den store og mektige Trixie ikke klarer det? Men hvis du er der, hvem er inni her? Det er vår frivillige, så klart. For en overraskelse. Dere burde jammen i meg gitt beskjed før dere poffer andre rundt på scenen. Det var et helt fantastisk show, Trixie. Flurryheart og jeg elsket det. Jeg er så glad for at vi kom for å se. Dere to har ordentlig kjemi. Skrekkens kistetrikset krever en stor og mektig assistent. Sånn som dere samarbeider, så virker det som dere har kjent hverandre like lenge som Twilight og jeg har. Det var ganske gøy. Klart det var det. Ingenting er bedre enn vennskap mellom ponnier. Man kan dele all verdens ting. Solskinn, solskinn, sommerfugl, våkn opp. Klapp med hovene og gjør et lite hopp. Jeg tror vi holder oss til scenemagi så lenge. Den store og mektige Trixie traller ikke. My little pony, my little pony. Eventyr, et hjerte så fint. Man tror man flyr. Del er glede, det er lett å gi. Så trengs det bare litt magi. Oh, my little pony. Vet du at vennskap er magi for meg? My little pony, vennskap er en magi. På vei mot vennskap. Selv om jeg elsker enponyshowet mitt, så er det alltid fint å komme til Ponyville og opptre med min store og mektige assistent. Cadence har rett. Vi passer så bra sammen. Å opptre sammen med deg er nesten like gøy som å veilede elevene på Twilight skole. Det er det jeg skal holde på med nå. Ser deg senere. Unnskyld meg, frøken Mektig. Ponyer kaller meg vanligvis bare for Trixie. Men frøken Mektig låter fint. Jeg har ikke sett noe som kan sammenlignes med showet ditt mellom her og Sadel-Arabia. Kunne du tenke deg å glede hjemlandet mitt med det? Jeg skulle akkurat til å legge ut på turné. Men Sadel-Arabia er mye lenger enn jeg pleier å dra. Og vognen min er nok ikke egnet for lange reiser. Min er ny og ganske romslig. Jeg bytter den gjerne med din, hvis det kan bidra til å overtale deg. Bytte? Aldri livet! Dette er mer enn en stor og mektig vogn for meg, skjønner du. Det er huslig. Det er et transportmiddel. Det er min eneste venn i lange og ensomme netter på veien. Det er greit. Da må jeg se så mange av forestillingene dine som mulig. Hvis jeg ikke kan overtale deg til å legge turnéen til Sadel-Arabia, så må jeg være klar til å formidle hvor flott den er til de mange fansene dine der. Mange fans, sier du? Vel, jeg antar at jeg kan vurdere å dra. Fantastisk! Jeg gleder meg til å se deg opptre. Og hvis du ombestemmer deg om vognene, står tilbudet ved lag. Det er bare så langt unna. Men jeg elsker jo å besøke nye og spennende steder. Jeg er jo en reisende trillekunstner, tross alt. Høres ut som du har bestemt deg. Ikke helt. Det er ensomt der ute på veien, og enda verre på en sånn tur. Jeg håpet at jeg kunne overbevise min store og mektige assistent om å bli med. Mener du det? Ja, visst! Du er ikke bare assistenten og rådgiveren min. Du er vennen min også. Og hva er vel bedre enn å dra på tur med venner? Ingenting. Dette blir den beste magiske turen noensinne. Jeg bør nok få en annen til å ta jobben som rådgiver mens jeg er borte. Går det bra der inne? En husvogn for to er klar. Å, du har med bagasje. Jeg mener, så klart du har med bagasje. Det kan du vedde på. Alt som to ponnier trenger til en fantastisk tur sammen.
tre enorme puslespill, et eksemplar av dragesjakk, det beste brettspillet i ponyhistorien, den berømte samlingen min med leirbollkrydder, og en oppblåsbar flåte. Har jeg glemt noe? Jeg kan stikke tilbake til slottet og hente det. Å nei, det er ikke det. Ja, kanskje vi ikke trenger flåten. Vi trengte bare litt stor og mektig omorganisering. Nå passer alt helt fint. Dette går ikke. Vognen er for liten for oss. Jeg forstår det hvis du angrer deg. Angre meg? Tuller du nå? Denne vognen er ikke liten. Den er koselig. Og det går ikke an å være for koselig. Alright! Da er det på tide å dra i vei! Jeg får det sånn. Ok, kanskje det er mulig å ha det for koselig. Er du sikker på at du ikke vil sitte på? Helt sikkert. Og du trekker deg ikke? Det kan bli trangt med begge to i den koselige husvogna. Men det er massevis av gode overnattningssteder på veien. Ikke bry deg om det. Jeg trekker meg jo ikke fra den største og aller mektigste vennskapsturen som to ponnier kan ønske seg. Vel, når du sier det sånn, da gleder jeg meg faktisk masse. Jeg også! Takk og pris for at det ikke er som Twilight og de andre. De hadde nok sunget en sang om det. Vi er på vei mot vennskap, og vognen er liten og trang. Bedre enn å gå, vel, Kvikk? Jeg går faktisk. Å reise med en venn er topp, da blir ikke veien lang. Jeg er glad vi reiser sammen, og nå har vi lagd en sang. Nå er vi på vei mot vennskap. Du og jeg, vi er som asteris. Vi har et vennskap så sterkt at dette må gå bra. Tilbud om å bytte gjelder fortsatt. Hva var det han sa? Ikke noe. Det er trangt, men vi blir ikke sur. Vi holder alltid sammen på vår vennskapstur. Det er jammen flott å reise med deg, kompis. Deg og kompis. Nå er vi på vei mot vennskap. Det er vi. Vi synger og rusler i lag. Men en tur kan fort bli slitsom hvis man er litt sta. Vi er så gode venner at det her skal nok gå bra. Nå er vi på vei mot vennskap. Denne reisen vår går jo så smurt. Var det litt sur? Kom sommer, vinter, vår og høst, vi møter den. Følges av en ny før natten kommer dag. Sånn skal det være. Vi er sammen i mål og dur. Som et løp der man vinner hovene sine sammen og må bevege seg perfekt synkronisert for å vinne. På vennskapstur. Eller som en film om vennskap der de to hovedpersonene ikke kommer seg vekk fra hverandre fordi de har hovedjern. På vennskapstur. Markedet, perfekt! Jeg har lært av erfaring at livet på reise krever veldig spesifikke forsyninger. Og vi har begrenset med penger, så vi må bruke dem forsiktig. Beklager at jeg kastet bort penger på gatemat. Åh, det går bra. Falafelvennskap, sant? Dessuten har vi fortsatt nok til høykaker og jus. Kanskje vi skal gå dit? Åh, nei, nei, nei. Jeg kjøper alltid høykakene mine her. Så vi skal bare stå i kø i timesvis, og ja, det er jo helt greit. Vente på ture, venner. Sant? Etter det falafelkjøpet, så kunne vi ikke kjøpe alt på listen. Men vi har i alle fall nok til frokost. Åh, jeg er sikker på at vi vil finne ut at det å vente i den kjempelange køen var verdt det. Det skjer alltid noe uventet. Vi er tilbake på veien mot vennskap etter en god natts søvn. Det er helt fullt. Jeg er sikker på at vi finner noe. Nei! Beklager! Helt fullt. Ah, glødepassfestivalen.
Det kommer til å være helt fullt i Somnambula. Heldigvis har reisende som oss med seg husvogner. Du sa det var mange steder å bo. Du trenger ikke å tenke på det, sa du. Du burde jo ha reservert noe. Jeg har vært med deg og sunget og stått i kø. Når skulle jeg ha gjort det? Det vet jeg ikke. Men jeg begynner å tro at du ikke er en like stor og mektig assistent som jeg trodde. Så du har bare tatt meg med for å gjøre grovarbeidet? Åh, nei, så klart ikke. Beklager, jeg er bare frustrert. Jeg hadde gledet meg til en behagelig natt i et fint rom. Jeg også. Men siden det faktisk ikke er noe rom i herberget, så er det jo bra vi har vogna. Sove i trengsel, venner. Ja. Ja. Au! Er det noe jeg kan gjøre sånn at det blir mer komfortabelt for deg? Du kan jo kvitte deg med alt skrotet. Ja, vel. Før vi kaster ut de magiske gjenstandene det har tatt meg år å samle, kan vi prøve å bytte hengekøye. Greit. Starlight! Starlight! Jeg tror det er et vilt dyr utenfor! Starlight! Starlight! Hæ? Hva? Å, unnskyld. Snorkingen din er litt... Høy? Ja, beklager. Hele landsbyen min var overbevist om at det ble angrepet av bjørner hver kveld. Men vi trenger nok en bedre løsning her. Mine damer og hingster. Store og mektige tre. Er det mulig? Vær klare til å bli forbløffet. Sovet godt? Ja, kjempegodt. Er det den siste høykaken? Åh, ja. Unnskyld. Det er greit. Det er vel ikke tilfeldigvis noe mer jus igjen? Nei, vi må nok skaffe mer mat. For en strålende morgen! Dere vil ikke tro hvor mye jeg gleder meg til det første showet på turnéen. Skal han følge etter oss hele tiden? Det vet jeg ikke. Hun har jammen vært der inne lenge nå. Tror dere at det ble for vanskelig for henne å slippe ut av skrekkens kiste siden hun drikker all jusen og snakker uavbrutt i søvne? Hva om den store og mektige Trixie ikke får... sove? Fordi romkameraten snorker som en diger bjørn? Men hvis du er der, hvem er dette? Det er ganske trangt i det her. Du slipper i hvert fall å sove oppi der med en annen pony! Dette showet var mye bedre i ponyvil. Ja, ja, helt enig. Åh, vil du ha den siste gulleroten? Jeg vet at du er veldig glad i å spise det siste av ting. Åh, nei, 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 nei. Da kan jo jeg bli tørst, og vi har jo ingenting å drikke, så... Den gode nyheten er at jeg er så utslitt at jeg kan sove om det så løper ville griser rundt meg. Du blir nok glad for å høre at det bare er litt mer bråkete enn snorkingen din. Åh, jeg gleder meg til å øve på nummeret ditt hele natten. Så flytter jeg deg og gjennomgå det om igjen i søvne. Øvelse gjør mester. Ikke i dag, nei. Vel, jeg beklager at du har det så forferdelig. Gjør du? For hvis du ville gjøre det litt mer komfortabelt, så kunne du jo ryddet en smule. Men siden du er så opptatt av plass, så kan du få hele! Jeg sover under stjernene, for de ville dyrene er de minste stillere enn deg! Jeg mener ikke å forstyrre, men det ser ut til å være vansker på veien mot vennskap. Hahaha!
syns du? Hvor er vogna mi? Jeg byttet den med den vognen til ponnien fra Sadel-Arabia. Han ga meg til og med disse klærne. Du hva? Jeg byttet den gamle, slitne vogna som var for liten for oss, mot en ny, fin, romslig en som begge kan nyte. Men hvem sa du kunne gjøre det? Ingen. Jeg bare gjorde det. Nå har vi begge to masser av plass, og du trengte ikke engang å kvitte deg med noe. Au contraire! Jeg har kvittet meg med noe! Jeg måtte kvitte meg med vogna og min beste venn! Unnskyld meg. Jeg visste ikke at du var bedre venner med den slitne gamle vogna enn du er med meg! Tja, det er enkelt når vogna er en bedre venn. Den ville aldri bytte deg med noen! Det er latterlig. Det er latterlig. Faktisk er hele turneen latterlig. Jeg skjønner ikke hvorfor jeg inviterte deg i det hele tatt. Vel, kanskje jeg bare bør dra hjem. Det høres ut som en veldig god idé. Og du kan ta med deg denne digre, skrekkelige husvogna også. Greit! Flott! Kom igjen! Hei, sann! Frøken Mektig. Men hvor er assistenten din? Jeg hadde håpet at ved å gi dere et mer komfortabelt transportmiddel, ville dere kunne begeistre publikum med magien deres nok en gang. Vanligvis duger det med den typen smiger, men i dag må vi diskutere den uærlige og urettferdige anskaffelsen av vogna mi. Jeg likte vognen din og tilbød den lik eller høyere verdi i retur. Det virker som en ærlig og redelig byttehandel for meg. Dessverre er det mer komplisert enn det. Det er det nok, men jeg er klar til å dra nå. Du får unnskyld meg. Jeg er villig til å vente like lenge som deg. Det får vi nå se på, da. Vet du, om jeg så hadde vært villig til å bytte tilbake, så har ikke du noen vogn å gi retur. Detaljer! Vi må begi oss ut på veien mot vennskap også. Det er bedre enn veien mot leveringer. Ja, noen ganger er det vrient å reise sammen. Dere minnet oss på at det kan være gøy. Tusen takk! Rykende varm drikke? Nei, takk, du. Hva driver dere to med? Står opp for meg selv ved å legge meg ned. Ikke at du bryr deg, vognbytterborter. Jeg er redd jeg fortsatt ikke er interessert, til tross for at assistenten din har dukket opp. Trixie, jeg kom tilbake for å si unnskyld. Jeg burde aldri ha byttet bort vogna. Den var jo ikke min. Den tilhørte vennen min. Hvis dere faktisk er venner, så er det jo bare rett og rimelig å reversere bytte. Ok, greit. Vi er venner. Bestevenner som har mye til felles, men som ikke var forberedt på reisingens følelsesmessige utfordringer. Fornøyd? Jeg er ikke overbevist. Kanskje dere kan bevise vennskapet? Hvordan? Men vi kan jo ta den vennskapsregla. Å, ja.
den verdensberømte vennskapsregla som vi tar hele tiden fordi vi er så gode venner. Magi-trr-maga-kam-å-se! Hva vink med hovene og få dem til å le! Det var den verste vennskapsregla jeg noen gang har hørt. Og dere fant den jo tydeligvis på underveis. Men bare ekte venner er villige til å oppføre seg så tåpelig for hverandre. Så vi får tilbake vognen? Men dere bør dra tilbake til Ponyville. Jeg tror ikke Sadel-Arabia er klar for dette. Greit nok. Jeg beklager at det ikke ble noen turné til Sadel-Arabia. Ærlig talt, så hadde jeg ikke holdt ut et øyeblikk lenger på veien. En stund orket jeg ikke engang å reise med meg selv. Det er mye vanskeligere enn jeg trodde. Men det er bra vi prøvde. For da vet vi at vi ikke bør prøve det igjen. Jeg tror det har gjort vennskapet vårt større og enda mektigere enn før. Hallo. Det er faktisk ganske mye plass her til en ponyblunde. Er vi ferdig?